Har du en kjæreste? Jeg? Rett på sak. Oi, oi, oi. Skal ikke vi vente med spørsmål til etterpå, men jeg skjønner at den brenner inne, altså. Men jeg har en kjæreste, og vi er faktisk nyforlovet forrige veke. Ja. Så vi skal gifte oss, så det blir jo veldig, veldig gøy. Sånn for deg også. Jeg har ingen kjæreste, men jeg er på en måte... Du er jo liksom del av gjengen. Litt med der, så vi deler litt der, så det er hyggelig. Og da er det sånn at jeg har fått æren av å være ordstyrer. Men før vi begynner, så hadde jeg lyst til å fortelle dere en liten historie om da jeg slapp nyheten om at vi skulle møte dere. For da la jeg ut et bilde på vår spondgruppe, husker dere det? Av dere to etter at dere har vunnet, jeg tror det er VM i 2022, eller OL, hvor dere sitter i hvert fall og biter i hver deres gullmedalje med et hav av publikummere bak. Og så la jeg ut bilde i spondgruppa, så skrev jeg, hvem er dette? Påskequiz, skrev jeg. Er det noen som vet hvem det er? Og da spør jeg dere, Moss Volley diamantspillere, hva var det dere svarte? Kan dere peke på hvem dere trodde det var på bildet? Han der! Ikke sant? Capsen Så, og ja. Vi er heldige, for vi har faktisk en dobbeltgjenger av deg. Eller du er heldig, fordi du har en dobbeltgjenger. Men da er vi i gang. Hvem er det som har lyst til å begynne å stille spørsmål? Sofie? Så kan du stille spørsmålet ditt. Hvordan er det å være tøff? Hvordan det er å være tøff? Bra spørsmål. Du synes vi er tøffe? Det er jo veldig, veldig hyggelig at du synes at vi er tøffe. Det er ikke alltid vi selv synes at vi er så tøffe. Det er viktig å huske på hvorfor man gjør det her, sant? Hvorfor meg og Kristian står ute på banen. Vi elsker det. Og da får man på seg en liten sånn selvtillitskappe, sant? For når jeg går på banen, så blir jeg nesten til en helt annen person enn den jeg er hjemme. Da tar jeg på meg liksom superheltdrakta mi og blir tøff, da. Det er jo mange som er kanskje litt sånn spente, men det går jo som regel bra. Det er jo det som er fint. Det å være tøff betyr kanskje at man gjør ting man synes er litt skummelt. Ja, for eksempel. Ja, og det er det som Ja. mange tenker at det å spille eller gjøre en ny ting på trening eller en ny ting i livet er veldig tøft og vanskelig. Men det tøffe da er jo da å bare prøve. Altså, Ja. som du sier, det går ofte bedre enn det man tror. At Ja. man har liksom en forutsetning i hodet om at dette blir vanskelig, eller dette er farlig eller skummelt. Og så begynner man, og så prøver man, og så er det egentlig ikke så farlig, og så går det over. Det gjør jo det. Når man blir nervøs eller synes ting er skummelt, så er det ikke farlig. Det betyr bare at du bryr deg og at du ønsker å prestere bra. Og bare kjenne på den følelsen, akseptere den, og la den synke inn, og så bare et neste ball og gjøre ditt beste. Ja. Så du hadde egentlig svaret på ditt eget spørsmål. Ja. Synes dere er tøffe også. Takk i like måte. Takk. Ja. Har dere vært på Tusenfryd før, og hva er favorittkarusellen deres? Det er et bra spørsmål. Jeg er fra Østlandet, så jeg har vært på Tusenfryd mange ganger. Og jeg synes det er kjempegøy på Tusenfryd hver gang. Favorittkarusellen, jeg tror kanskje det er Speed Monster. Meg òg, jeg elsker Du også? den. Og vi skal jo på Tusenfryd 25. mai. Dere skal det? Å, så heldig. Det blir så gøy. Hele gjengen, vet du. Hadde ikke vi hatt turnering da, så hadde jeg hevet meg med. Ja,
Det er lenge siden jeg har vært der nå, så Fortell hvorfor vi skal dit, da. For å feire at vi vant veldig masse penger. Jeg husker ikke hvor mye det var. 25 000 kroner vant vi, så da ville vi bruke penger på det. godt valg. Godt Og valg. selvfølgelig turer og litt sånn forskjellig. Ja, så kult. Hei, hva er den største oppturen, og hva er den største nedturen dere har hatt i turnering? Den største nedturen vi har hatt, så er det kanskje når vi tapte semifinalen i OL. Det var veldig vondt, for vi var så nære. Så det er kanskje det største tapet vi har hatt. Ja, den ligger liksom fortsatt i hodet og irriterer litt av og til. Jeg er helt enig. Ja. Og største og beste seieren, eller oppturen, det er på en måte vanskelig å komme unna OL-gullet. Men i OL så var det jo ingen tilskuere lov, så vi hadde ingen familie, ingen venner på tribunen. Så sånn sett så synes jeg på en måte VM-gullet var litt sånn spesielt på en annen måte, da. For da hadde man familien rundt seg og venner rundt seg og kunne feire litt sånn, og det var det bildet dere så da. Så det var nok kanskje også et av de høydepunktene i karrieren så langt. Det var håpet. Jeg så på den kampen der dere var veldig flinke. Jeg så det via YouTube. Og du gjorde det? Så på YouTube, ja. Og jeg føler meg så stolt av å stå her og intervjue den. Jeg blir wow. Det er veldig hyggelig. Det er veldig hyggelig. Har du det andre spørsmålet? Kan du spørre? Nei, du spør. Ok. Snakke om fotball, greit? Ja. I fotball så opplever man mye rasisme. Har dere sett at andre har opplevd det? I Mexico en gang så var det en mørkhudet spiller som ble kalt for apekatt av en av de som var på hotellet og skulle servere mat. Så det var veldig fælt, faktisk. Og han spurte han om han ville ha «You want monkey, monkey?» Det var helt sykt. Og det er liksom det første gangen vi har opplevd det. Heldigvis aldri igjen. Men det ble slått veldig hardt ned på av FOIB, internasjonale forbundet, og det ble aldri noen mer treneringer der. Det er vondt å se liksom, noen av dine venner bli sett på den måten, liksom. Tusen takk for at dere svarte på spørsmålene mine. Tusen takk. Tusen takk for fine spørsmål. Takk for spørsmålet. Ja, jeg husker hva det var. Ja. Liker du å spre glede til folk, for det gjør nemlig jeg. Du gjør det? Altså, jeg elsker å spre glede. Jeg synes det er superviktig, og jeg er veldig nysgjerrig og glad i nye folk, og jeg synes det er veldig gøy å bli kjent med nye folk. Så det at vi får lov til å sitte her med dere i dag, jeg synes i hvert fall det er veldig gøy. Jeg vet ikke med deg. Det er veldig gøy. Men det er jo utrolig viktig å spre glede. Føler du at du får god respons når du prøver å spre glede? Ja. Ja? Jeg kjenner at jeg får det da. Ja. Og man merker fort når man er med mennesker som sprer glede, da blir det veldig hyggelig og avslappet å være med personen også. Så det merker vi vel når vi kommer hit med dere. Så sprer dere masse glede, og så blir det veldig avslappet, koselig stemning. Og så spiser man pizza, og så gjør man ting, og så merker man ikke at man er med nye folk. Det bare er hyggelig. Det smitter veldig. Ja. Det gjør det, som med positivitet heter det. Helt riktig. Veldig. Jeg bare husker når jeg hilste på deg her i sted, så var du veldig på, liksom, det var så ekte. Du var så smilende. Og det synes jeg var veldig fint. Så jeg kan skjønne at du er en gledesspreder. Og så det er en annen ting jeg ville si også. Har dere noen favorittartist? For det har jeg. Ja. Jeg liker veldig godt
Coldplay. Det tror jeg kanskje er mitt favorittband. Jeg husker jeg har sett noen videoer av han på YouTube når han spiller i Brasil. Ja, det var helt rått, for han er litt sånn sprer glede, sprer positivitet. Publikum blir med, engasjerer dem. Så han er en kul artist. Og Anders, når vi reiser rundt på tur, så er det Anders som er DJ på rommet, da. Så han som styrer musikken. Er det noen som har det ansvaret her også, som styrer musikken litt? Ja? Ja, Asbjørn. Ja, men det er viktig å ha at laget har en sånn der DJ, så du kan ha kontroll på musikken og gire opp stemninga. Det er viktig. Ikke bare jeg har like hobbyer til deg. Ikke heller. Jeg har min egen spilleliste, da. Du har det, ja? Om du har det? Jeg har en som heter Chilling, og så er en som heter Paris 2024, som jeg putter på før alle kampene der. Jeg har litt forskjellig. Har du også det, eller? Jeg har veldig mange. Jeg har en del. Ja. En del, ja. Hva spilles det som blir puttet på før kampene deres da? Nei, akkurat nå så er det Minibuss 2025. Minibuss 2025. Hva synes dere om den musikken da? Er det bra? Ja. Tommel opp? Ja, det er bra. Og hver gang vi er ferdig med turneringer og sånne ting, så kommer det We Are The Champions. Ja, ikke sant? Den må vi arve. Nei, men det er et veldig stort ansvar å være DJ da. Det er en del ansvar, ja. Fra en DJ til en annen. Dere anerkjenner hverandres arbeid. Ja, man kjenner det er ikke bare å finne riktig musikk til riktig folk og stemning, på en måte. Så det er mye research som ligger bak de sangene. Nei, jeg skjønner det nå. Skulle bare visst. Ja, jeg skjønner det nå. Hyggelig å hilse på dere. I like måte. Takk for meg. Bra jobba. Takk. Bra. Og jeg har også en favorittartist. Det er hun Maria Mena. Jeg så gå på Hver gang vi møtes. Så du jo der også? Ja. Ja. Jeg så det på YouTube. Men kan du synge du også? Ja, jeg kan for 2 av norske låtene i hvert fall. Ja. Men ikke så mange av de andre, for de er litt vanskelig tekst. Ja. Jeg er enig i det. Jeg er ikke så god på tekst, jeg heller. Jeg pleier bare å nynne med. Hva heter den sangen? Starboy? Nei. Jo, Starboy. Da sang jeg Starbucks, ja, i stedet for Starboy. Så jeg er litt dårlig på tekst, jeg også. Men de sangene liker jeg for det. Så det var egentlig det jeg hadde å si nå. Hyggelig å se dere her. Takk det samme. Bra jobba. Man fortsetter å spre masse glede. Ja, det skal jeg fortsette på å gjøre. Ja. I hverdagen og ellers. Ja, det er veldig viktig. Er han en gledesspreder, eller? Ja. Han betyr mye for meg i hvert fall. Ja. Ja, vel, jeg har bare ett spørsmål. Ja, så hvordan er det å ha volleyball som jobb? Det er helt fantastisk å ha volleyball som jobb. Vi er utrolig heldige, og jeg kunne ikke sett for meg en bedre plass å gå på jobb hver dag enn på samvolleyballbanen. Altså, du får lov til å være ute i sola, reise masse forskjellige plasser, møte masse nye folk. Du får lov til å, eller vi er jo så heldige at vi får lov til å spille på store arenaer og gjøre det vi elsker mest. Så nei, det er helt fantastisk å ha samvolleyball som jobb. Ja. Men vi er jo veldig mye borte på tur, sant? Vi er veldig mye borte fra venner og familie, så vi ser jo ikke de så ofte, og det er jo veldig synd. Så det er jo alltid noe man er nødt til å gi bort og på en måte offre for å holde på med det vi driver med. Og det er det sånn tid med de vi er glad i, dessverre. Men for oss er det verdt det. Fordi vi har en litt kortere karriere også. Ja, og vi er heldige som er så gode venner, da, som gjør at vi i hvert fall kan reise med noen man trives med. Da. Alle er ikke så heldige heller, og jeg har jo hatt litt forskjellige jobber opp igjennom. Jeg jobbet litt på Kiwi, og så har jeg jobbet litt på lager, og så har jeg kjørt litt Foodora faktisk, levert litt mat. Men det er jo ingen tvil om at jeg synes samhold er den kuleste jobben man kan ha. Ja. Bra spørsmål. Ja, takk for spørsmål. Hva jobber du med?
Jeg tror ikke det så viktig hva jeg jobber for. Nei, Jeg tror det viktigste hvordan jeg har det, vel. det er helt sant. Oi, det bra svar. Det er dypt. Ja, Ja, Smarting, du. ja, veldig bra. ja, så det alt jeg har å si. Tusen takk. Takk for Ja. bra spørsmål. Og bra svar. Ja. Ja. Hva er det beste dere vet om mammaene deres? Si det. Det beste med min mamma er vel at hun er alltid enormt omsorgsfull og alltid støttende for meg, og har vært det ifra dag 1. Og liksom alltid heier på meg og tatt vare på meg og sørger for at vi har det bra, og at det er harmoni i familien. For jeg har jo 4 søsken, som er en veldig stor familie. Og hun har gitt like mye kjærlighet til hvert eneste barn, og det er ikke bare det heller. For vi er veldig mange forskjellige. Alltid gitt en god, varm klem hvis vi trenger det, og alltid snakket med oss hvis vi trenger det, og bare vært så utrolig tilgjengelig. Så det er kanskje det aller fineste med min mamma. Ja, det er nok det samme jeg også kjenner på. Det er nok den biten når man er ute og reiser mye, som vi var inne på. Og det å komme hjem da og få en god klem fra mamma, det har alltid liksom betydd veldig, veldig mye. Og den støtten hun har gitt hele veien, det betyr ekstremt mye. For jeg mistet jo mammaen min for noen år siden, eller 1-8 år siden. Så det er tøft. Jeg kjenner jo det savnet etter henne. Men jeg setter veldig pris på det hun gjorde for meg, og alle de minnene, alle de reisene hun var med på, turneringene hun var med på. Det sitter jo veldig igjen, da. Og er ekstremt takknemlig for at jeg fikk den tiden med henne. Tusen takk for meg. Bra spørsmål. Du kan få en klem hvis du vil. Ja, får jeg lov til å gi en klem også? Ja, takk. Der får du En del, ja. Så hyggelig. Så har jeg lyst til å gi en klem også. Ja, du skal få en klem du også. Vær så god. Ja. Ja, det kommer litt brått på. Og så er det liksom, noen perioder så kjenner man nesten veldig ekstra på det. Og da er det litt tøffere å prate om. Og så andre ganger det går fint. Men det kommer litt brått på det spørsmålet, og jeg synes det var et veldig fint spørsmål. Det er viktig å være glad i mammaen sin. Og det er ofte de viktigste personene i livet som har vært med på hele livet, da. Så det er viktig å ha mødrene rundt seg og ta vare på de. Så jeg synes det var et veldig bra spørsmål. Silje, du har et spørsmål som du har tenkt på veldig lenge. Er du klar for å stille det? Ja. Det er et veldig morsomt spørsmål. Og det er typisk Siri, for Siri er en liten humorist. Jeg har bare et spørsmål om har dere sjekket om den medaljen deres er ekte? Hva var det du trodde var inni der? Jeg tror det er sjokolade. Nei! Men vi har jo begge to prøvd å bytte på den, da. Det er ganske god motstand. Så enten så er det veldig, veldig hard sjokolade, eller så er det ekte gull. Men det jeg har hørt, da, er at medaljene de inneholder, hva er det? 94% sølv, og så 6% gull. Så jeg tror de er ekte, altså. I hvert fall siste gang jeg sjekket. Fordi jeg har spilt fotball før, og da fikk jeg feil. Ja. Da fikk du feil, Jeg trodde det var ekte, det var sjokolade. Du prøvde å bite, og så gikk du rett igjennom.
Ja, den er kjip. Ja, men jeg husker Men også det er en god overraskelse det da, å få sjokolade i stedet for. Men det var ikke på volleyball, da. Nei. Ja, men jeg husker også, jeg spilte fotballturneringer og fikk også de der medaljene med sånn sjokoladesmak. Du også? Ja, de var gode, de. Ja. Men når dere startet å spille volleyball? Jeg startet å spille volleyball når jeg var sånn 5-6 år gammel. Da var jeg ganske liten, men det var veldig mye fordi at begge mine foreldre spilte volleyball før. Og så spilte jeg mye med de, lærte masse av de, og så syntes jeg det var så gøy at jeg hadde lyst til å begynne selv. Ja, jeg begynte vel å spille når jeg var rundt sånn 9-10 kanskje. Jeg synes det var litt vanskelig i starten, men så når man ga litt tid, så ble det bedre og bedre. Ble det drøp på hendene og sånt? Ja. Kjenner dere det, eller? Ja, det var med meg, for jeg begynte helt nytt. Jeg har ikke spilt så lenge, men jeg er helt ny på Skariana. Ja. Så gøy da. Kult. Så Liker du det? jeg elsker det. Bra svar. Jeg elsker mest mer enn fotball. Ja, det er bra. Det var min spørsmål. Tusen Takk. Ja, det er ikke noe farlig det her. Nei. Det går veldig bra. Det går helt... Det er god. Det går bra. Det går helt fint. Ja, pust er bra. Ja, det er luft. Inn med nasa. Og så ut med munnen. Hvor bor dere? Vi bor på Bislett, begge to, her i Oslo. Trives veldig godt. Jeg kan egentlig kaste nesten stein på ruta til Kristian. Så nærme bor vi. Så selv om jeg reiser veldig mye i lag, så bor vi til og med veldig nærme. Så det er jo veldig praktisk, men det er jo helt sykt. Vi blir liksom aldri lei hverandre. Litt. Dere er nesten naboer. Ja. Nesten naboer. Så vi bodde sånn, det var ca. 800 meter mellom der vi bodde. Og så flyttet Anders enda nærmere, så nå er det bare sånn nesten under 200 meter. Det er ikke lenge til Kristian flytter enda lenger vekk, så må jeg begynne på nytt. Men det er perfekt når han liker å lage mat da, så lager han mat, og så kommer jeg over på besøk, og så kan jeg spise middag. Veldig bra spørsmål. Kjempeflink. Tusen takk. Bra jobba. Ja, bra levert. Er det noen som ikke har stilt spørsmål ennå? Kult. Hvor er det fineste stedet dere har spilt volleyball på? Det er et bra spørsmål. Det er mange fine plasser vi har spilt, altså. Mm. Jeg tror kanskje Hawaii er den fineste plassen jeg har spilt volleyball noen gang. Der er det dritfint. Jeg har sett bilder av det også. Ja, det er skikkelig fint i Hawaii. Og det er langt unna. Sant? Du må nesten reise hele jordkloden rundt for å komme deg dit. Men nei, Hawaii er min favorittplass. Jeg er veldig glad i Rio. Jeg synes Rio er en veldig kul plass. Rio, ja. I Brasil. Hva er favorittplassen din da? Favorittplassen Der du har vært? Er hva skal jeg si da? Moss? Det er Toskana. Toskana? Oi. Der er det fint. Ja. Jeg digger Toskana. Og så er det masse god mat. Men du er jo ofte i Toskana, Frans. Hvorfor er du det? Fordi jeg har en del slektninger der. Det er jo Italiano! Si. Ja. Ja, fransk. Og så kan jeg en del ting derfra også. Ja. Historie, liksom. Ja. Ja, kult. Og takk og sånn. Ja, hva er det, ja? Grazie, signore. Ja, nice. Ok. Prego. Italiensk er jo et nydelig språk. Ja. Jeg synes det er skikkelig fint. Gelato? Ja, det er godt. Det er så godt. Det er veldig godt. Men jeg hadde en annen spørsmål også. Har dere lyst til å ta oss
med dere på ferien. Ja. Jeg sa jo det I stad. Kanskje ikke alle sammen være med til Osterøya? Eller så drar vi til Hawaii. Oi, ja. Eller til Turkia. Dere har jo vunnet penger, så nå kan dere jo dra hele gjengen. Hvor skulle vi dratt da? Vi kan dra til Hellas. Ja? Hellas, ja. Hellas fint. Vi begynte å snakke om Hellas, og da har vi en her som har et spesielt forhold til Hellas. Hvorfor det? Jeg er født I Hellas. Er du født I Hellas? Ja. Oi, oi, oi. Jeg har pappa også fra Hellas. Ah, Pappa er ikke her lenger nå. nei. I Aten? Ja. Ja. Og det kjempegod mat også. Ja, gresk salat. Hva favorittmaten din fra Hellas, Eirin? Gresk mat. Gresk mat, ja. Salat og fetaost. Ja. Og så fleskebrukt. Ja. Og så is. Og is, ja. Selvfølgelig. Et spørsmål til. Ja. Jeg har hørt om en som har snakket fransk og spansk. Jeg har en som heter Sondre på Solli, og han snakker flytende fransk og spansk. Oi. Kult. Han er veldig god til. Me llamo Christian. ¿Cómo te Jeg llamas? må Anders. ¿Cómo te llamas? Kotiyama Tommy. Oh, ok. Lurt inn. Kjære dere som sitter her, jeg er så stolt av dere. Dere har all grunn til å være stolt av dere selv. Så klapp med en gang. Far has never felt so far away than it does today, my dear. The world is spinning at a faster pace than I'm willing to face without you here. When every road is closed and every flight has all but left, there ain't no buses that can bring me to where I saw you last. And all the bridges and all the towns have all but crumbled to the ground. I'll start digging tunnels to you now. I lose my senses like the hands on a clock tower. Every minute's like an hour, every hour's like a day. But there's never been a storm that I couldn't change, flames I couldn't face, earth I couldn't shake. When every road is closed and every flight has all but left, there ain't no buses that can bring me to where I saw you last. And all the bridges and all the towns have all but crumbled to the ground. I'll start digging tunnels to you now. When every road is closed and every flight has all but left, there ain't no buses that can bring me to where I saw you last. And all the bridges and all the